Vi hos Fornebu-klinikken ønsker å gi deg en god og trygg opplevelse. En grundig konsultasjon med en av våre erfarne plastikkirurger legger grunnlaget for valg av inngrep og kirurgisk metode. Under konsultasjonen vil du få svar på alle dine spørsmål, samt en omfattende gjennomgang av viktige aspekter rundt behandlingen. For deg som bor langt unna klinikken, tilbyr vi videokonsultasjon. Dette kan du booke på våre hjemmesider, fornebuklinikken.no.